Vi fortsetter nå med på side 40 i kompaniet, så hvis alle slår opp på side 40, så ser vi på førstegradsligningen med to ukjente. Og da skriver vi opp to ligninger. Og da skriver vi dem opp sånn at y er lik minus x pluss 1, y er lik en halv x minus 2. Hvilke typer ligninger er dette der? Type ligninger. Hvilke typer ligninger er disse to ligningene der som er skrevet på tavla? Vi skrev opp mange ligninger i går, og hvilke typer er dette? Det er lineære ligninger. Eller sagt på en annen måte, det er førstegradsligninger. Og førstegradsligninger, har fått et eget navn, for de brukes ofte, skriver også lineær. Lineære førstegradsligninger, det er samme tingen. Det er samme navnet. Eller det er bare to forskjellige navn på samme ligning. Så skriver vi antall, skal vi se nå, om vi hadde fått det på et brett, det har vært litt bra. Skriver vi her, antall ligninger, det er kanskje litt trivielt spørsmål, men vi spør det lær. Hvor mange ligninger er det vi har? To. Vi har en ligning her, og vi har en ligning der, altså to. Hvor mange ukjente har vi, eller hvor mange variabler har vi? N i hver ligning. Ok, vi har nx der, og så har vi nx der. Så x er ukjent. Er det flere som er ukjent? Y er også ukjent, ja. Så både x-en og y-en er ukjent, så vi har to ukjente. X og y. Så det betyr at vi har like mange ligninger som ukjente. Right? Vi har like mange ligninger som ukjente. Ønsker å finne skjæringspunkt. Vi ønsker å finne skjæringspunktet, skal vi se, jeg tror vi vil viske ut den der for å være litt mer økonomisk på plassen. La meg skrive opp denne her en gang til. Vi ønsker å finne skjæringspunktet. Ønsker å finne skjærings-PKT mellom grafene. Det vil si implikasjonsbiler, det vil si eller dermed, vi ønsker å løse ligningssystemet. Ønsker å løse ligningssystemet. Det vil si, vi ønsker å finne når f av x, ja, nå har jeg ikke introdusert det da, men jeg tar det her, og så hvis vi kaller den ene her, ene yn da, for f av x, og den andre for g av x. Så det å finne skjæringspunktet mellom grafene, er det samme som å løse ligningssystemet, som matematisk sett vil si at de er like hverandre. Vi skal prøve å løse ligningssystemet,
Og det betyr å finne når grafene skjærer hverandre, når de er sammenfallende. Den grafen her, vil den gå oppover eller nedover? Nedover, ja. Hvorfor vil den gå nedover? X-en kan både være positiv og negativ. Det er rett. Og det, man tror det var rett det du sa, du er, for det er koeffisienten foran X. For egentlig så står det her, minus 1 gang X, om du vil. Så X-en, den kan jo både være positiv og negativ. Det har vi ikke sagt noe om. Men koeffisienten, altså tallet foran X, er negativt. Ok, så prøver vi neste. Denne ligningen her, vil den gå oppover eller nedover? Oppover. Hvorfor vil den gå oppover? For at koeffisienten foran er positiv. Det er helt rett. Men selv om den vil gå oppover, så kan X-en både være positiv og negativ. Det har vi ikke sagt noen begrensning på. Så X-en kan både være positiv og negativ, men tallet foran X-en er positivt. La oss prøve å gjøre en ting. La oss bare prøve å plotte dette her for å se hvordan det ser ut. Og dem av dere som har med datamaskin, kan gjøre følgende. Gå inn på Facebook-siden vår, og der har jeg laget en link hit nå til Wolfram. Så trykker dere på den linken, og da kommer dere hit. Så det er ikke sikkert dere har med dere datamaskinen nå, men jeg bare viser dere hvordan det er, så kan dere gjøre noe og kommer igjen. Så tar vi og plotter da, den der. Så to ligningene her. Vi kaller den ene for f av x. Så skriver vi inn f av x er lik minus x pluss 1. Og så setter vi bare et komma, og så tar vi g av x, som er lik en halv x, 0,5 ganger x, minus 2. Og så må det være likhet, selvfølgelig. Der har vi skrevet inn f av x og g av x, bare med komma mellom. Så trykker jeg på Enter. Så lar jeg datamaskinen stå et lite sekund. Input, disse to funksjonene der, og sånn ser plotta ut. Så den blå ser vi, det er jo 1 minus 6, den går jo nedover. Og den andre lilla, eller hva den er, den går jo oppover. Ok. Hvor er noen som greier ved stirremetoden å løse grafisk, da bare ser jeg på grafen. Er noen som greier å se løsninger på ligningssystemet der, det betyr når er det grafene skjærer hverandre? For hvilken verdi av x og for hvilken verdi av y, for det er hvor mange variabler, eller hvor mange ukjente, nå har jeg visst x, ja. Det er to. Altså, det er x og y som er ukjent. Også den er ukjent, og den er ukjent. For oppgaven her er å finne den x-en og den y-en. Altså, det er to variabler. Oppgaven her er å finne den x-en og den y-en som gjør at disse to ligningene er like hverandre. Det betyr det er når disse to grafene skjærer hverandre. Løsning. 1. Grafisk løsning. Ser av grafen at når x-en er lik, er det noen som ser det? Hvis du tar der, ja, det er rimelig nøyaktig 2, altså, tror jeg. 2. Og y-en er lik. Hva dere tror? Minus 1, ja. Minus 1. Ferdig løst. Ferdig.
kan du velge, ja, om du vil skrive det på den måten. Du kan skrive det sånn om du vil. Eller du kan skrive det på den måten her. X, y lik x 2, minus 1. Kan du velge hva du synes best? Det ene like bra som det andre. Da har vi gjort det grafisk. Det bare styrer metoden, egentlig. Og jobben her blir å plotte dette. Men det får vi en datamaskin til. En datamaskin fikser det. Greit. Så gjør vi en analytisk løsning. Skjæring. Hva det betyr da? Jo, det betyr at den ene er lik den andre. Right? Og hva er FM da? Ja, nå har jeg ikke skrevet opp det da, men la meg ta og gjøre sånn da. Der. FN. Hva FN? Jo, den jo minus x pluss 1. Og hva Gunnar? En halv x minus 2. Hva gjør vi nå? Hva oppgaven nå videre? I prinsipp. Ja, helt rett. Vi ønsker å samle x-ene på en side og alt det andre på andre siden. Akkurat sånn som vi gjorde med generalbudsjettligninga. Vi ville isolere store R og alt det andre på høyre siden. Da gjør vi akkurat det da. Så minus x-en, den får lov å være der. Og så hva gjør vi med den karen der? Jo, han flytter vi over. Så da blir det minus en halv x. Er lik, og så minus 2-eren den får leve der, men den karen der, pluss 1, blir minus 1. Minus 1 minus en halv, hva det blir? Minus 1 minus en halv. Det blir... Minus 1,5. Enig? Så minus 1 minus en halv blir minus 1,5. Som er 3,5. Hva blir minus 2 minus 1 da? Minus 3. Kan vi stryke... Den treen der mot den treen der. Går det forresten? Ja, kanskje blir etasjeskjell eller ganging. La oss se på det. Kanskje gjort en feil her. Etalon? La meg være litt forsiktig. Vi kan ikke gjøre noe som vi ikke har kontroll over. La oss prøve helt forsiktig. Altså det som stod her kan være 3 og 3. Sånn var det ikke det? Ok, nå har jeg lyst til å gjøre det her. Jeg har lyst til å gange med en tredjedel her. Det har jeg lov til på høyre siden. Men hva må jeg gjøre på venstre da? Ja, da må jeg gange også her med en tredjedel. Det er lov. Hva kan du gjøre her da? Jeg kan stryke treeren, for det er ganger mellom, og treeren er oppe der, og den er nede der, så det er forskjellige etasjer, og da kan jeg stryke. Rett og slett fordi at tre delt på tre er like en. Så dette her, den karen der, er på en måte en. Og her da, kan du stryke en treeren mot den treeren der? Ja. Den mot den. Så hva står igjen med da? Den halve her, minus en halv, ganger x, lik minus 1.
det på en måte bare den der som overlever, og her er det bare den toeren der som overlever, som blir en halv. Og x-en overlever da. Hva gjør vi nå da? Ja, det kan vi gjøre gange med to, ja. Jeg ville gjort en ting først. Jeg ville nesten gange med minus 2. For hvis jeg ganger med minus 2 der, hva må jeg gjøre her da? Hva må jeg gjøre her da? Det samme, ja. Minus 2, er det sånn da? Ja, men pluss. Vi skulle jo gange med minus 2 her. Da må vi gange med minus 2 her, må vi ikke det? Ja. Er det noen som hørte hva han sa? Jeg tror ikke noen hørte. Hvordan etasje står den totallet der på? Opp eller ned i etasjen? Øverst eller nederst etasje? Øverst, ja. Og denne? Er det ganging mellom dem? Har vi lov å stryke den? Ja. Minus og minus gir pluss, og så er det bare en x, så da blir det bare x. Minus og minus gir, og 1 ganger 2 er... Det stemmer med det grafiske. Hurra. Nei, men y-en da? Hvordan finner du den? Ja, hvordan finner vi y-en? Nå har vi funnet x-en. Hvordan finner vi y-en? Ja, hva skal vi sette inn da? Så har vi sett inn altså her nå for å finne y-en, så bare setter vi inn x-en her. Right? Men skal vi sette inn her, eller sette inn her? Hvem av disse skal vi sette inn i? Hva som helst, ja. Hvorfor, eller hvilke som helst vi kan bruke av disse? Fordi at de er jo nettopp like her nå. Det var det vi sa. La oss bare prøve just for fun. La oss prøve dette der. For dette her må vi, bare for å overbevise oss selv. Skal finne y. Skal finne... y. Da prøver vi første da. Y'en der er på en måte f av 2, og f av 2, det er den karen der. Det er minus x, som da blir minus 2, minus 2 pluss 1, er lik, og minus 2 pluss 1, det blir... minus 1, så prøver vi den andre. Y er lik g av 2, det er lik. En halv gange 2, altså en halv gange 2, minus 2. Hva er en halv gange 2 da? Det er 1, så den kan måtte stryke den mot den, og står jeg bare med 1 her nå. 1 minus 2 blir... minus 1 blir det samme. Det vil si at x, y, hvis vi vil skrive det på den måten som du ville, x, y er lik 2, minus 1. Og denne
stemmer med denne. Og det ser vi stemmer med grafen. Hva er det vi har gjort nå? Vi har to ligninger. Antall ligninger, to. Vi har ei her. Og ligning to her. To ligninger. Hvor mange ukjente har vi? Jo, vi har to ukjente. Det er x og y. Både en x-verdi og en y-verdi. Begge to er ukjent. Og vi skal løse ligningssystemet. Vi skal finne den x-en og den y-en som gjør at disse to karene der skjærer på hverandre. Så grafisk sett så ser verden sånn ut, og vi ser det bare på grafen, hva løsningen er når vi kan plotte her og bruke en datamaskin, så ser vi det på grafen. At det her er x-en er 2 og y-en er minus 1. Så det å løse her grafisk betyr bare å plotte grafen, og så bruker vi en setning vi ser av grafen at. Bam, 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 ferdig. Så grafisk sett er veldig enkelt å løse. Det problemet da er at det kan ta litt tid å plotte. Men grafisk sett så er det her greit. Så gjør jeg på måte nummer to. Analytisk, det betyr ved regning. Vi skal gjøre det samme ved regning og finne når de skjærer hverandre. Det er det som betyr å løse ligningssystemet. Jo, da er jo f-en og g-en de samme. Og sier f-en og g-en er samme, da er det ett fett om vi bruker en ene eller en andre til å finne y-verdien når vi har funnet x-verdien. Det er derfor, fordi de skal jo skjære hverandre, y-en er jo lik der, og x-en er jo lik. Derfor er det ett fett om vi bruker en ene eller andre ligninger når vi har funnet x-en for å finne y-en. Og så bruker vi elementære algebraiske operasjoner. Det må vi kunne. Og så får vi det samme. Da fant vi en løsning. Ok. La oss si La oss gå tilbake igjen til kompendiet og se. Alle slår på side 43, så ser vi her nå. Da ser vi også, så skriver vi opp her det samme. Nå skal vi gjøre det samme i prinsipp i hvert fall, men ikke i detalj, kun i prinsipp, for det ligningssystemet der. Nå tar jeg bort bare detaljene, men vi skal bort det her. Så slår vi opp på side 43, ja, og så ser vi her nå, så skriver vi opp det samme en gang til. Eksempel. Side 43. Og så skriver vi opp det samme. Type ligning. Jeg vet ikke om det står her direkte, så det, akkurat det her kan dere skrive direkte inn i kompendiet hvis dere vil, på side 43. Og hva slags type ligninger er dette der? 69, 70 og 71. Hva er ligningene her? Hva slags type ligninger er dette? Det er lineære, ja. Det er førstegradsligninger.
Hva som gjør at du ser at det førstegradsligning? Line ære. Hva den største eksponenten? En, ja. Det den usynlige enen som her. For det bare x i første, x i andre, z i andre, og så videre. Så det er bare oppe i første. Men koeffisienten foran her, det er alt mulig rart. Det er 11, og det er minus 3. Så koeffisienten foran her, det er fryktelig mye rart. Men det er altså den eksponenten som bestemmer hva slags type det er. Antall ligninger. Hvor mange ligninger har vi her? Vi har 3, ja. Antall ukjente. Hvor mange ukjente har vi her? Og hvis dere svarer på det spørsmålet, så får dere spørsmål nummer 2, nemlig hvilke. Hvor mange ukjente har vi? 3, ja. Det er helt rett. Og så kommer det spørsmål nummer 2. Hvilke? X, Y og Z. Skal vi se hva datamaskinen sier? Skal vi prøve å løse? Da gjør vi det. Da tar vi F. Skal vi se. Kan dere ta og hjelpe meg da? For vi har det ikke foran med. Hva det var? Første. Kan dere diktere meg? Den første var? Første ligninga. 5 ganger X. Pluss 2 ganger Y. Pluss 2 ganger Z er lik 27. Greit. Det var ligning 1. Komma, ligning 2, som er 11 ganger X pluss 8 ganger Y pluss 2 ganger Z er lik 57. Og så siste. Minus 3 ganger X pluss y minus 2 ganger z er lik minus 16. Ikke sikkert den taklet det. Siden ville plotte det. Han gjorde ikke det, det var litt dumt da. Ok, han ville ikke plotte av en eller annen grunn, for da blir det 3D-plott, skjønner du. Og det tenkte jeg at han ville gjøre. Men ok. Og så hvis vi fortsatte da i akkurat samme fashion, så finner vi en løsning. Akkurat sånn som i stad. Kan vi regne på det? Da finner vi løsningen at x-en er lik 4, y-en er lik 1, og z-en er lik 5/2. Og da spør jeg, vi ser her at vi har like mange ligninger som vi har ukjente. Da lar det her seg løse entydig i den forstand at vi finner en spesifikk løsning. I tilfellet her så var det x er lik 2 og y er lik minus 1, var det på en andre. Så da finner vi løsning når vi har like mange ligninger som ukjente. Her har vi også like mange ligninger som ukjente, 3-3 i dette tilfellet, og 2-2 her nå. Og når vi har like mange ligninger som ukjente, da lar det her seg løse. For at vi skulle kunne løse det her entydig og få et spesifikk løsning på det her, en spesifikk løsning, da er vi nødt til å ha like mange ligninger som ukjente.
Hvis vi har for lite ligninger, så greier vi ikke å løse det her entydig, og vi har uendelig mange løsninger. Og det den diskusjonen der jeg prøver å oppsummere her nå. Så la oss se på side 44. La oss se i prinsipp på den der. Så her vår første ligning her nå, og så kan vi skrive det her nå overfor hvis du vil. Det tror vi skal ta og gjøre på den første der, på denne. Ja, det står her faktisk, men vi kan skrive det likevel her nå. Så skriver vi der. Antall ukjente. Antall, kan dere skrive rett inn i kompendiet. Antall ukjente. Det 2. Altså x, y. Det andre bare parametre, som vi sier, eller koeffisienter. Store A og store B og ABC. ABCD, det bare koeffisienter. 2, 3, 5, whatever. Så går vi fortsatt der. Antall ligninger. Det også 2. Og da blir det her. En løsning. Altså en entydig løsning. Det betyr en konkret spesifikk løsning. Og den løsningen finnes ved skjæringspunktet. Vi kan skrive en pil ned her nå. Skjæringspunkt. Altså det vi gjør da, det sånn som det her. Så skriver vi bare skjæringspunkt. Sånn, og så satt vi bare pil ned sånn. Da vi her. Da vi neste. Det var den ene. Så tar vi neste. Antall ukjente. Det hvor mange ukjente har vi der? I den i midten. Ja, fortsatt 2. Det fortsatt x og y som ukjent. Men hvor mange ligninger har vi? Vi har bare en ligning. Det litt for lite det, dessverre. Da det bare en ligning, da det bare en rett strek da. Det betyr at alt som ligger på linje her en løsning. Dette en løsning, dette en løsning, dette en løsning. Og alle punkter som ligger på en blå linje en løsning. Så her det bare en løsning, for det bare det ene punktet der de krysser som løsning, så da det bare en. Mens her det uendelig mange løsninger, for at her ligger vi på en linje, og da det uendelig mange løsninger. Uendelig, altså det tallet, eller symbolet der, altså et liggende åttetall, det betyr uendelig. Så et liggende åttetall betyr uendelig. Siste, antall ukjente. Da vi på en her. Denne situasjonen her. Hvor mange ukjente har vi der? På den siste. Vi har 2, ja. Og hva som ukjent der? Hvilke variabler som ukjent? X og Y. Det sant? Og så antall ligninger. Det 3, ja. Har vi 3 ligninger? Har vi flere ligninger? Det må være steinbra, da. Å ha 3 ligninger. Altså, vi har flere ligninger enn det vi har ukjente. Det har vi et luksusproblem. Ja, men da ser det sånn ut, da. Da har vi 3 linjer. Men for at men betyr det at vi har 3 løsninger da, eller? Ja? Ja, det er et godt spørsmål. Hvorfor ikke 3 ukjente her?
Godt spørsmål. Hvorfor ikke tre ukjente? For at det, den siste her, det er forbundet med disse ligningene, sant? Hva som er ukjent her? X-en er ukjent, og y-en. X-en og y-en. X-en og y-en. Det er ikke godt sett. For det hadde eventuelt blitt den tredje ukjente. Så det, selv om vi har mange x-er, så er det bare, en x til oss. En x er en x. Og vi har en y, det er en annen variabel. Men vi har ingen sett. Derfor så er det bare to ukjente også her, x og y. Bra spørsmål. Men vi har tre ligninger. Betyr det at vi har tre løsninger, eller? Ja, hvorfor? Ingen, blir sagt. Er det ingen løsninger? Hvorfor er det ikke noen løsninger? Det er jo tre skjæringspunkter. Betyr det ikke at du skal ha tre løsninger når vi har tre skjæringspunkt? Det er riktig. For at det skal være en løsning, så må det være en skjæring mellom alle grafene. Og her, i den her for eksempel, denne løsningen her, så er det bare skjæring mellom to. Her er det bare en rød og en blå som skjær, og den grønne er jo ikke skjæring her nå. Og her er det bare den grønne og den røde som skjæring. Så her er det ingen som skjær et punkt alle tre samtidig. For at det skal være løsning, så må alle tre ligningene være løsning samtidig. Og det er det jo ikke her. Det er bare to og to, og det holder ikke. Det er ikke nok fordi at vi har tre løsninger. Og for at dette skal være en løsning da, så må alle tre grafene ligge oppå hverandre og skjære. Og her ser du, her har vi bare to. Og her er begge to som skjærer hverandre, og da er det ok. Og her har vi tre, og hvis dette skulle vært en løsning, så måtte alle tre skjære hverandre. Skal vi lage et prinsippskinse der det kunne vært sånn at vi har hatt en løsning? Hvordan har det vært da i prinsipp? La oss tegne det. Og jeg tror at vi får plass til det. Dere trenger ikke skrive det nå. Man kan tegne det litt her nede etter hvert. Og la oss se på det. Tre ligninger. Da har vi AX, BY. Hva er det da? LX, C. Nei, A. A, AB, C, X, DY. Er lik B, E, X pluss F, Y, er lik C, er ikke sånn? A, B, C, D, E, F. Ja. Og så tegner vi et koordinatsystem. Det er X her, og Y her. Så la oss si nå at den ene går sånn, og så går den andre sånn. Og så går den tredje, hvis den tredje hadde gått sånn, hvor mange løsninger er det der? Ja. For her skjærer alle tre hverandre samtidig. Og da er det en løsning. Så når vi har for mange ligninger, så kan og kan vi ikke ha løsning. Det er litt vanskelig å si generelt. Av og til kan vi ha en løsning, av og til ikke. Så den situasjonen her kan dere gjerne tegne, for den fjerde situasjonen er ikke tegnet, nede i hjørnet eller et eller annet sånt, på side 44. Så hvis dere tegner av den her, grafen her i prinsipp, med en løsning, så kan dere tegne den helt nederst på side 44.
Hvis vi går på en ligning her og ser, her står det overbestemt. Noen som kan tenke seg hvorfor den situasjonen der kalles overbestemt? Hvorfor kalles den situasjonen der for overbestemt, den her? Hva dere tror, hvis vi ser her nå? Hvor mange ligninger har vi? Hvor mange ukjente vi skal finne? Så vi har flere ligninger enn det vi faktisk egentlig trenger. Vi har mer ligninger enn det vi trenger, for vi trenger egentlig bare to. Når vi har to ukjente, så trenger vi egentlig bare to ligninger. Ja. Det er en som blir overflødig, det er både ja og nei. For det, at det kan hende at vi skal finne et ligningssystem som har bare to variabler, men har tre ligninger. Så den er ikke overflødig. For det at den her ser vi at da har vi tre ligninger, og vi ønsker at de skjærer hverandre samtidig. Og hvis vi ønsker at disse her skjærer hverandre samtidig, så finner vi ut å regne og plotte dette, så ser vi at nei, de skjærer hverandre aldri samtidig i den situasjonen her. Men et annen situasjon, så vil alle tre ligningene skjære hverandre, for eksempel en sånn situasjon, da vil alle tre skjære hverandre. Så det er ikke overflødig. Ja, men det vi kan si, som gjør at vi rettferdiggjør navnet overbestemt, er at vi har flere ligninger enn det vi egentlig trenger for å løse dette her. Men hvis vi på død og liv vil at alle skal være oppfylt samtidig, da må dette være situasjonen. Men vi hadde jo fortsatt funnet det punktet der, selv om denne har vært borte. Så har vi fortsatt funnet punktet. Så vi har greid å bestemme punktet, men vi trenger ikke den tredje ligningen for å bestemme det punktet. For det er jo, vi trenger jo bare de to der. Men hvis vi også ønsker at en tredje ligning skal oppfylle løsningen vår, da kan ikke den ligningen gå sånn, for da er det ikke forskjæring. Da må den nye ligningen akkurat gå over det punktet, for at alle tre skal være oppfylt. Men det som er grunnen til navnet overbestemt, det er bare det enkle faktum at vi har flere ligninger, tre ligninger i dette tilfellet, flere ligninger enn det vi egentlig trenger. For vi trenger ikke denne ligningen her for å finne punktet. Men det triersystemet her med tre ligninger er oppfylt når vi har denne situasjonen. Så et overbestemt system kan være en løsning sånn som her, eller ikke være det, sånn som her. Og her er det enkleste tilfellet, for der er det kvadratvis. Hvorfor kalles det det, tror du? En gang til. Ja, du kan tegne en firkant, både ja og nei, men det har noe med firkant å gjøre, ja. Hva er kvadratisk? Hvis den der... 2, hva er den der da, hvis det er kvadratisk? Da er den også 2. Altså like mange, både lengden og bredden er like stor. Så hvis du har to ligninger, så er det to ukjente. Derfor så kalles det kvadratisk. Altså når den der er x da, whatever, eller hvis den der er 7, så er den 7. Så det betyr at det er kvadratisk, at det er like mange av hver sort. Derfor så kaller vi det kvadratisk. Underbestemt, hva det betyr da? Har vi for lite eller for mye ligninger? For lite, ja. Da er det underbestemt. Men da kan forskere tro, nei, for lite ligninger, da har vi sikkert null løsninger, da. Ja, vi har for lite ligninger, da har vi null løsning. Det er ingen løsning. Nei, det er helt omvendt. Vi har uendelig mange løsninger. Fordi at alle punkt på den blå der nå oppfyller ligninger. Det er ikke rart. Så når vi har for lite ligninger, så har vi uendelig med løsninger. Og når vi har for mange, så kan vi ha en løsning, eller ikke ha en løsning. Når vi akkurat går opp i opp, så kan vi ha en løsning, eller vi kan ha null løsninger.
Ok, hvis vi har to ligninger, hvordan måte kan de aldri skjære hverandre? Hvis du har en, hvordan kan det skje da? Hvis du har her et koordinatsystem, x og y. Og så har du en linje som går sånn, og så har du en som går parallelt. Vil de krysse hverandre noen gang? Nei. Men du har jo to, du har to ukjente, og du har to ligninger. Men de vil likevel aldri skjære hverandre, så det ingen løsning. Så det kan være en løsning hvis vi har akkurat like mange løsninger som ligninger som ukjente. Da har vi i hvert fall en sjans. Hvis vi har for mange ligninger, sånn som her, så har vi fortsatt en sjans. Men det kan fortsatt også være ingen løsninger. Men vi har i hvert fall en mulighet da. Hvis vi har for mange ligninger, så har vi i hvert fall en mulighet. Så kan det faktisk være en løsning. I neste time så regner vi oppgaven.